Det var en gang en mann som var ute og ferdes. Så kom han langt om lenge til en stor og vakker gard. Det led mot kveld. Han var både sulten og trett. Så mente han det var tid å søke ly for natten. Her skal det bli godt å få hvile seg, tenkte han, da han var vel inne på tunet. God kveld, og signe været. Åh, takk deg, Jev. Det fremmed folk, ser jeg. Ja, jeg langveisfarende. Natta nær, og jeg trøtt. Kan jeg få bo her i natt? Ja, du kan nok saktens trenge hus da, ja. Og så kom det inn et langbord som var dekket med de kosteligste retter. Ja, det var så overdådig rikt på mat og drikke, at ferdesmann hadde vanskelig for å tro sine egne øyne. Men ikke nok med det. Plutselig sto det fremme veggen en himmelseng så gild, at den gjerne kunne ha tilhørt kongen selv. Ja, her var det godt å få hus for natten, tenkte mannen. Norsk natur. Og en nydelig frokost. Småfugl til frokost. Når jeg har laget teksten, så har jeg begynt en senere. Da må jeg lage en linje til for at vi går opp i forhold til å gå rett over i Mugsolo. Ja, for det gjør ikke noe om du begynner der du gjør nå, synes jeg altså. Jo mer av den vokalen, for den så fin. Så det... Ja, det var ikke verst. Det var bra. Ja. Litt sånn på vann. På vann? Ja, en gang. We all go on closer to meaning. Are these things? We all go on closer to meaning. Are these things? Oh, ha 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 ha. Det er fint, da. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Et fust? Det var et fust, ja. Det er bra. Mulig jeg kan ta en gang til, og så få den mindre. Nei, men det var kult. Ja. Det synes jeg. Nei, jeg har lyst til å dubbe den med en falsett. Ja, vet du. Ja, så vi gjør det. Mm. Men jeg har mer tekst. Jeg har mer tekst nå. Ja, ja. Nå skal vi ha en liten... et dypdykk ned i Euclides geometri. Including a system of rigorous mathematical proofs that remains the basis of mathematics 23 centuries later. De parallelle linjene og naturen rundt det. Men i hyperbolisk geometri som kom da senere, 20 århundre senere, så er det da et uendelig antall mange linjer som går gjennom A. Inni, eller på et todimensjonalt plan, og da punktet ikke er linje, så vil det være en linje som går gjennom A, som ikke krysser med linjen L.